Hallo, Game Rock Hogs her, og i dag er vi tilbake igjen med episode 3 av serien Ukjent Minecraft Norsk Commentary. Så langt så har det jo vært ganske greit feedback på absolutt alt egentlig, så det er greit. Og faktisk, i dag så har vi en spesiell gjest som sitter faktisk med ved siden av meg. Det er liksom når du skal komme inn da. Det er da selveste Mikael, eller som han heter på Minecraft. Jeg skal sitte her i hjørnet. Du skal sitte der og gjøre det, ja, ok. Men i hvert fall, som jeg har... Ok, vet du hva? Ta og legg deg så gjør vi i dag. Hæ? Ja, men... Jeg hopper opp på denne senga. Se. Du har downs. Ikke om du sliter enn meg. Ok. Ok. Men i hvert fall, som vi fikk i... Som vi fikk i kommentarene, så var det en som foreslo at jeg kunne ordne en tavle. Eller sånn board som jeg kan ha planer på. Så det er vi da mekka. Så da vi har sett opp det, så er jeg tilbake igjen. Finally. Endelig. Etter å kaste sånn 6000 eggs, så fikk vi kylling over. Oh. Da har vi satt opp noen mål, vet du. Og i denne episoden her, liksom her er det vi skal bygge denne episoden her. Og for å på en måte bygge hus. Bygge huset da, så må vi rydde litt skog. Så det er på en måte... Sideoppdrag. Sideoppdraget er det oppdraget. Eller målet, eller hva de vil kalle det. Og så skal vi lage litt større vetfarm. Fremtidige planer. Det er noe som jeg skal bruke litt tid på å gjøre. Og det er da å bygge en havn. Og da skal jeg forklare litt om det, vet du. Fordi... Oi, det var ikke en bra lyd. Ok, vi må ta oss av han først. Ok, skal vi se. Det er ikke det. Men planene for oi, å bygge... Oi! En kylling er fri! Ja, det driter vi. Jeg har planer å forklare. Fitte kylling. Så jeg skal da fjerne masse skog her. Og så skal jeg bygge rundt fjellet. Planene når jeg er ferdig, det er da å fjerne skogen rundt hele kanten her, og bygge av en fang. Hvordan det blir rett i akkurat. Du er tulling. Du kan ikke fade med masse skogen. Stakk er en kylling av på drukk. Jeg må gå ut til den. Ja, ok. Jeg holder på å drukke på kjernen, jeg kan ikke svømme. Så da er det vel å samle ressurser, da. Ja. Da får vi vel mekka det, også. Da er vi straks tilbake. Hva er det? Jeg tror han er litt sånn tilbakestående. Nei, så jævlig bra, jeg. Ja. Der var vi ferdig med huset. Nei, det var vi ikke. Nei vel. Så da har vi på en måte ryddet litt skog og bygget et hus, og så har vi faktisk fått en del kyllinger nå i kyllingfarmen. Nei, det er min jobb. Det er mine kyllinger. Der ser jeg det, der. Se, det var bare. Nei, vi får drepe den. Ja, det var som sagt, det var bare din skyld at vi fikk den. Ja, og så har du også begynt å bygge... Skal vi bygge hus her ute, eller? Nei, jeg tenkte å begynne å bygge en svær svær. Svær vaffel, eller? Jeg tar litt stein av deg. Hvordan det? Så da er det i hvert fall ene målet ferdig. Da har vi bygget hus og ryddet skolen. Og da er det bare å bygge stretfarm. Nei, jeg tenkte å bygge sånn... Vars. Ja, ok. Så da er det å lage vetfarmen, og da er det jo veldig viktig å ha sinns, egentlig. Men jo, de sa de skulle grabe bare sånn langt ned opp til Satan der borte, eller? Så er det... Eller her? Hæ? Hva skal du i denne plattformen? Hva, jeg skal lage... På en måte egen mannhus da, nedover, og så lage et trapp ned og sånt. Og ja, sånn er det firkant nedover, og så sånn stairs. Yes. Ja, og så lager det der, og så setter man masse case inn i det, kasser og sånt, så man kan sette diamonds, iron, coal, sånne ting inn i det da. Jo, forresten så fant jeg sånn jungle tempel, og da har vi da funnet gold horse armor, projectile protection og aqua infinity, pluss noen stikkpissene som sikkert kommer til å brukes i senere fremtid. Ja, det var en koselig melding, men det vi må også gjøre da er at vi trenger bøtta, eller eventuelt bøtter. Og med Torbjørn, som prøver å lage vår hånd. Infinity Pool! Ja.
Siden så lar vi vare til vi er farlig. Skal vi se. Jeg er straks tilbake. Og da er vi tilbake her til. Skal vi se. Det vi må ha da er først litt vann. Eller hvor skal vi egentlig ha farmen? Skal vi ha skal vi ta den ved siden av huset her, eller? Kan ikke ha farmen rett til huset, ikke sant? Du skjønner det. Vi har det ved siden av huset. Farmen det. Ja, vi kan ta det ved siden av det huset der, ja. Nei. Tenkte det huset borte der, ja. Så borte halvdelen etter noe. Ja, det er farmen. Det hadde jeg planen med å ha farmen, vet du. Hæ? Nei! Man har ikke farmen så langt bort til ingenmannsland, du da. Kan du si det mildt? Du er rasist, jeg forstår. Forslaget mitt er da at du er rasist. Er det en sånn skikkelig bra argument, eller? Ja. Jeg merker det. Ja, da vil jeg bare påpeke at du er en rasist. Hvorfor, om jeg tør spørre? Derfor. Hæ, hva da? Hæ? Hæ? Stein, altså. Ja, men da så. Jeg bruker gobblestone, kammelestone. Du må være kul. Ja, altså. Skal vi se da. Bæsjer du mye på spillet, eller? Jeg bæsjer kjempe mye. Ja, jeg begynner jo at du bare blir vei ned. Skal vi se. Det er... Skal du kanskje ha vært litt dumt? Hvis du... Skal du bare teste ut noe, faktisk? Skal vi se. Hvis du da plasserer vannet... Oi, ikke der, men der. Så har vi på en måte... Hvor langt kan vi gå til vann der? Over hit, ja. Herlig, vet du. Akkurat. Så legger vi opp vann der. Det er noe feil. Det er noe feil med hva da? Skikkelig dårlig logikk med vann. Der skjer. Så får vi kanskje fikse det selv. Fikse det. Så da. Sette det kanskje rundt her. Har du tors? Hæ? Riktig. Ja, jeg har det. Hva er det? Det er sånn 21. Ja. Oi, der er det sånn. Åh, så falt det. Ja, vent da. Jeg kan sikkert komme opp med litt senere. Skal vi se. Skal vi komme ut til deg? Ja, hvis du gjør det, så har det kommet slett. Da kan jeg fortsette på å bygge vetfarmer. Ja, unnskyld, jeg glemmer det. Kokainfarmen.
Jeg har glemt ordet å tenke. Gjør sånn her da. Sånn. Da blir Siv. Mange trenger da? Jeg skal lage en amerikansk. Ja, så her. Vent da, jeg skal bare sette opp her, så må du ta resten. Som sagt, ja, da er vi endelig ferdig med å bygge her igjen etter. Og ja, jeg tror da vi kovrer en for denne episoden. Så vi ble da ferdig med begge målene. Og det er koselig. Nei, det er ikke. Jo, det er det. Og den der. Og da tar senere. Den er fremtidig. Så da vil jeg takke for at du så på. Hvis du likte det, legg inn en like, og som alltid. Hvis det er et mat vi skal bygge, så kommenter det, og så skal vi se på fiksa. Dette var faktisk en som lovet en idé om. Bildet kommer et eller annet sted på skjermen nå. Så tusen takk for hvert fall. Og så ses vi neste episode. Ha det bra. There's nothing that needs to be said. We can pretend we'll sandblast these walls and paint them again. When everything comes to an end, we can pretend we'll sandblast these walls and paint them again.